velkommen til Daniel Simen. Ja, og i dag skal vi gjøre noe spesielt. Ja, vi skal være snille med GameStop i nærheten av oss. Det er den eneste GameStopen som er igjen, og den blir lagt ned om noen få... Tre dager for oss også. Det kan være at den er lagt ned for dere når dere ser den. Men ja, så vi skal i pokaler og... En takk til de for at de har vært der. Ble GameStop er den butikken vi har vært på mest. Så det er en del av barndommen vår, egentlig. Ja, faktisk. Så det er veldig trist. Så derfor tenker vi at vi må gjøre en god gjerning. Så da får alle de som jobber der en diplom. Og en pokal. Så vi håper alle er der på jobb. Ja, vi tenkte i hvert fall, og hvis det er kun en der, så gir vi det sånn at de kan gi det videre. Så ja, vi får se hvordan det går, så får vi vinke litt og si ha det til GameStop. Da ses vi på vei til GameStop. Ja, da bare sprenger vi oss selv bort inn i bilen. Hold. Oi. Da er vi klare, så da skal vi komme oss ut i bilen. Vi bare tar på sko og ikke noe mer. Nei, så snakkes vi. Ja. Det er ikke min idé. Det er Simen sin idé alt sammen. Ja, det er det. Ja. Men jeg tror det går bra hvis de tar imot. Ellers så legger vi bare det foran på inngangen. Nå skulle vi egentlig hatt en GameStop-pose, men det hadde vi dessverre ikke, så det ble en Kiwi-pose i stedet. Ja, da har vi valgt å ta med bare diplomene. Hvis vi tar med pokalen, de er ikke så fine, så det blir enda flauere. For det blir litt flaut. Så vi får se hvordan det her går. Det blir spennende. Yes, ikke sant? Det blir veldig spennende. Koser du deg nå? Ja. Ja, vi er fire stykker. Meg og deg. Sist gang vi var her, så var vi faktisk på GameStop og kjøpte og hentet FIFA 20. Da har vi kommet på Hercules. Det har vi. Nå skal vi ned på GameStop. Yep. Ja, så da kjører vi ned. Da er vi i heisen, og på vei ned, henger jeg til GameStop. Okay. Vi er spent på hvordan dette går. Skal vi? Hva? Det er dritfint. Kjøpt en sånn. Men kjøpt noe hva? Kjøpt den. Skjønner den boksen. Oi. 150 kroner. Det er kult, hva er det der? Butikkinventar til salg. Den har jeg også kjøpt masse FIFA-points fra. Kjempelurt. Det er verdens beste idé. Vi fikk dessverre ikke lov til å filme der inne. Så vi vet ikke hvorfor, men det var vist ikke lov. Så det ble, ikke noe, det ble dessverre ingenting. Nei, ikke det vi fikk gjort da. Nei. Men vi har fått mye annet vi skal gjøre vise dere etterpå. Ja, vi har masse forskjellige ting. Jeg tenkte å åpne den ene figuren nå her i bilen. Ja, vi fikk masse forskjellige figurer. Jeg kjøpte mange. Kjøpte. Nei. Jeg vil ikke ha det. Ok, da, det var litt kul da. Hvis det ikke er dumme. Jeg fikk noe jeg ikke vet hva er engang, de styggeste. Hva er det her? Da er vi hjemme, og Simen skal åpne figurene sine. Og så må du vise hva annet du har kjøpt. Ja, den her. Ja, bak der i boten. Ja, jeg har kjøpt en ladergreier. Ja. Så vise det etterpå. Hva har du kjøpt nå?
Det er den der som bare går rundt og rundt, som er egentlig litt sånn FIFA-pong. Jeg har kjøpt den her. Det er en launchpad og en glider. Og så noe Super Mario ting. Og en Star Wars lader. Her er masse sånn kort. FIFA-points og... Også kraftig av mange figurer. Første figuren er Harry Potter, så er det masse andre mystery greier som jeg skal åpne. Det var veldig mye tilbud på ting der, så yes. Så derfor tenkte jeg, hvorfor ikke kjøpe noen så små kule figurer? Bare åpne det. Siden jeg ikke fikk gjort det hvis jeg tenkte vi skulle. Så får vi ta en liten sånn pakkeåpning. Sånn. Så Harry Potter ut. Ja, vi kan gå for Deadpool. Sånn. Og da er det en Deadpool, vanlig Deadpool. Sånn. Deadpool. Det er nøkkelring alt sammen, ja. Er det Spider-Man? Greier. Og det er så mye som det er vel, er det ikke Superwoman, tror jeg. Det var kul. Så er det en Star Wars greie her. Det er inni en sånn svart pose. Her. Det var en eller annen sånn... Jeg har ikke så mye peiling på Star Wars, men det er en sånn vakt. Ja, det er en med et sånn sverd, og så en pistol og en maske. Jeg har ikke helt peiling på. Og Lord of the Rings. Der. Og så er det her. Det er han! Han der, det er... Jeg husker ikke hva han heter, men han vet hvem er. Bare jeg kommer ikke på navnet hans. Da er en siste ting. Og det er Harry Potter Mystery. Bare ikke får han samme. Ikke gjør. Jo, jeg fikk Harry Potter. Er det mulig? Jeg fikk to forskjellige bare. To forskjellige Harry Potter. Da har vi kommet hjem. Ja, og videoen er ferdig. Jeg fikk åpne ting jeg skulle ha. Og her er launchpaden. Vi tenkte å avslutte videoen med å launche vekk. Yep. Så... Her er den glider, men launchpaden er der borte. Så da skal vi si ha det. Gjerne del med vennene. Gi den en like, kommenter. Har dere ikke abonnert på Dan Simen, så kan dere gjerne gjøre det nå. Og bli en del av daserne, så ha det!